Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Formeforum. I dag så skal vi gjøre noe kult. Internt inne på Formeforum så har vi jobbet i et års tid nå med et nytt konsept som i dag skal lanseres. Men jeg har lyst til å være veldig, veldig, veldig presis med dere nå. Dette her er tidlig stadie. Vi er ikke ferdig med å strukturere alt. I dag så skal dere få vite alt vi har lyst til å få til. Men senere denne uka her og neste uke så skal vi prate med konsulentselskaper om å finne beste måten å gå fremover med dette her. Det er ikke sikkert at vi får til alt. Vi har flere spørsmål enn svar på dette tidspunktet her. Så dette her er en video som jeg vil at dere skal tenke på som en kladd på hva vi ønsker å oppnå. Og at det kan komme vesentlige endringer underveis er veldig viktig å huske. Men i utgangspunktet så er det dette her vi ønsker. Kort fortalt, Formueforum er jo en samling av investorer, gründere, folk som er interessert i å bli flinkere i økonomi. Og internt inne hos oss så har vi veldig, veldig, veldig mange dyktige mennesker. Jeg er utrolig stolt av å ha klart å samle en så flott gruppe med mennesker. Og vi har lenge diskutert hvordan vi kan gjøre ting sammen. Og det sammenfaller veldig med hva jeg tenker er den beste måten å angripe økonomien vi går inn i nå. For nå går rentene oppover. Da går marginene til omtrent alle bedrifter ned. Men det jeg tenker vi skal gjøre nå er å lage selskaper som skal kunne generere inntekt på en trygg og god måte, og hjelpe medlemmer av Formueforum stå sterkt i stormen vi går inn i. Ok, jeg har forberedt et bilde som skal illustrere hvordan vi tenker. Jeg vil at dere skal bruke denne videoen her som en peilepinn på hva som kommer, men som sagt, husk, dette her er veldig tidlig i stadiet. Jeg har tenkt til å lage flere videoer underveis, hvor dere kan se hvordan dette prosjektet her tar form. Jeg ønsker full åpenhet om det, og jeg vil også at dere skal huske internt inne på Formueforum, hvis du er et betalende medlem, så kan du følge samtalen videre, ok? Sånn at du vet hva som kommer, og du kan komme med dine egne innspill, og du vil få en hyppigere oppdatering på hva som skjer. Ok, det var jo da i korte ord, det var en intro. La oss kalle det det. Som sagt, Formueforum ønsker å lage et selskap, eller et konsern, som skal være formet av medlemmene i Formueforum. Planlagt oppstart er første kvartal som kommer nå. Vi ønsker å ha et selskap som alle som er medlemmer av Formueforum kan bli med i, hvor alle kan investere og få aksjer i. Og jeg vil at det skal være tilgjengelig for så mange som mulig, så vi har en veldig lav ticket entry. Jeg tenker minste innskuddet skal kunne være 10 000 kroner. Da vil du få aksjer tilsvarende den investeringen du gjør. Og ved de preliminære spørreundersøkelsene jeg har hatt nå, så ser det ut til at vi klarer å hente inn noe i nærheten av 50 millioner. Disse pengene skal fordeles på forskjellige prosjekter, som alt skal eies av dette morselskapet, som er da bestående av aksjonærene i Formueforum. Eller medlemmene av Formueforum som er aksjonærer i dette selvstendige selskapet. Ok, la meg prøve å vise dere det jeg har å vise her. Sånn, da tenker jeg dere ser skjermen min. Forhåpentligvis gjør dere det. La meg prøve å forklare hva dere ser. Øverst så ser dere vi har Formueforum. Det er selskapet mitt. Min jobb er å finne medlemmer. Der er vi i dag litt over 300 medlemmer, men vi vokser fort. Det kan godt hende at vi er 500 medlemmer før vi starter dette prosjektet her. Og jeg skal finne flere investorer som forhåpentligvis også blir medlemmer.
Disse skal få lov til å bli med hvis man vil og starte et helt nytt selskap som ikke har noe med noen andre å gjøre. Dette et selvstendig selskap hvor alle som ønsker kan investere i. Du må selvfølgelig være et medlem av Formueforum. La meg presisere det. Det kravet for å få være med. Og dette selskapet skal starte mange andre selskaper. Alle de dere ser rundt her skal være eid av morselskapet. Så eier du aksjer her, så vil du eie de andre også. Jeg vil presisere at denne videoen her, den treffer jo folk i forskjellige nivåer. Kanskje du aldri har sett en aksje før, ikke sant? Men jeg viser jo denne videoen her. Denne videoen her blir hovedsakelig lagd for å kunne vise disse konsulentselskapene som skal hjelpe oss med å finne beste veien fremover. Ok, la meg begynne en eller annen plass da. Vi har et tech-selskap i tankene her. Jeg skal ikke gå veldig i detalj hva det for noe, men vi har et selskap her som i praksis kan bygge en teknologi som potensielt veldig verdifull. Den skal vi snakke om inne på Formueforum. Det ikke hemmelig der inne, men vi legger ikke det ut på YouTube nå, for å si det sånn. Vi har jo medlemsmøter i Tønsberg annenhver uke, og jeg ser for meg at vi kommer til å ha hyppigere møter fremover, og det å ha boliger hvor vi kan huse våre egne folk, det tenker jeg veldig hensiktsmessig. Jeg kan jo også avsløre at når jeg drev med eiendom og bodde i Dubai, så drev jeg et eiendomsfond i USA som fokuserte på Airbnb. Jeg har også drevet med Airbnb i Norge, og det at vi har noen eiendommer her i området som vi kan bruke både til å leie ut til, kall det værmannsen eller turister eller hvem enn det må være, så kan det også være kjekt å fylle opp disse boligene med våre egne mennesker når vi har eventer. Markedsføringsselskap, konsulentselskap og mediehus, disse henger ganske tett sammen. La meg prøve å pakke det ut på en god måte. Jeg ønsker at vi skal samle flere influensere, vi skal bygge våre egne, vi skal hente inn folk som allerede godt i gang med det. Vi har jo tilgang på veldig mye godt kamerautstyr, og at vi kan bruke det på flere mennesker, det tenker jeg veldig hensiktsmessig. Si vi har 10 stykker da, 10 forskjellige som i hver sin bransje. Alle lager hvert sitt content, men vi kan også bytte content med hverandre, delta i hverandres verdener, og at vi lager et influencer, kall det mediehus, som skal lage content for folket da. Og jeg tenker også da at dette markedsføringsselskapet kan jobbe tett med influenserne her for å presentere gode businessmuligheter, presentere prosjekter og rett og slett hjelpe bedrifter markedsføre sine konsepter og produkter. Det samme gjelder jo da konsulentselskapet. Internt i Formueforum så har vi jo veldig mange medlemmer som ønsker å spesialisere seg på forskjellige ting, og internt inne på Formueforum så kan vi jo serve veldig mange mennesker, men noen mennesker ønsker et hyppigere tempo. Så det at vi har våre egne konsulenter som kan hjelpe til med de forskjellige tingene, tenker jeg veldig hensiktsmessig. Da tenker jeg for eksempel rettet mot eiendom og renovering, markedsføringskonsultasjon, alt mulig rart egentlig som en investor eller gründer trenger. Mediehuset skal også ha en funksjon til. Jeg har lyst til å lage en gründer-investor dokumentarserie som viser hvordan verden vår fungerer. Og det vil jeg skal henge tett ihop med dette prosjektet som dere ser her. Jeg skal snakke om det snart. Det på venstre side her, prosjektfinansiering. Men dette mediehuset vil jeg at skal kunne filme og lage content rundt hvordan det å være en investor eller en gründer da, i forskjellige faser av vår karriere. Internt i Formueforum så har vi jo medlemmer som har flere 100 millioner i eiendom. Vi har medlemmer som har startet veldig suksessfulle selskaper.
Vi har unge som akkurat har startet. Vi har de som 25 år, som helt eksepsjonelle raketter, som kommer til å bli milliardærer, garantert. Og det hadde vært veldig kult å kunne å sy dette her sammen og lage en, kall det en dokumentarserie, som vi kanskje kan selge rettighetene til Netflix eller en annen aktør. Da, da kan jeg jo snakke litt om dette her. Internt i Formeforum så har vi jo som nevnt mange veldig dyktige gründere og investorer. Og det jo lett for oss å se, vi som jobber med dette her hele tiden. Det lett for oss å se hvem som virkelig raketter. Og ofte så møter de på bremseklosser i banken, for det banken ønsker jo å ha en risikoprofil som kanskje ikke matcher helt opp med hvor disse investorene i verden. Så det at vi skal kunne funde våre egne medlemmer, tenker jeg hensiktsmessig. Men her kan det hende at vi stumper borti noen sånne reguleringskrav fra Finanstilsynet. Så jeg ønsker at vi får en større tydelighet fra konsultasjonsselskapene nå om å hjelpe oss med å finne riktig løsning, og om dette her kan løses sånn som jeg ønsker, eller om vi må løse det på en annen måte. Kanskje det ikke går an å finansiere på tradisjonelt vis, men kanskje at vi må ha eierskap, eller ja, vi får se hvordan vi løser dette her. Men jeg ønsker da at dette her skal sys sammen med dette mediehusopplegget, det at vi kanskje ikke trenger å gi dyre lån da, til disse medlemmene våre som ønsker å finansiere prosjekter, men og heller at vi kan gi lavere lån mot at vi får lov til å følge dem med kamera på deres prosjekter og lage content rundt det som vi kan selge videre. Så at vår hovedmåte å tjene penger på blir jo da å lage content, kan du si. Vi har jo som nevnt veldig mange medlemmer som driver egne selskaper, og fellesnevnen for de at de aller fleste i hvert fall trenger eget regnskapskontor. Og her har jeg begynt dialogen med å anskaffe et regnskapsselskap, men det fortsatt tidlig. Og jeg ønsker også at dette selskapet her sånn skal kunne serve medlemmene og alle de kjenner da. Event management henger jo tett i tråd med alt det vi skal få, altså alt det vi skal gjøre som gøy her. Vi skal jo hente inn foredragsholdere, vi skal jo holde på sånn som vi har gjort inne på Formeforum, bare i større skala. Få til flere fete eventer. Lage mye morsomt rundt det, lage content rundt det, og da må vi ha folk som gode til å arrangere ting. Dette her har jeg jobbet med tidligere, så har noe kunnskaper om det, men jeg ønsker at vi skal bli veldig mye proffere på det. I dag så jeg i stor grad alene om å arrangere. Jeg får jo selvfølgelig god hjelp av Sander, vår nye markedsjef, men her har vi et stort forbedringspotensiale, og jeg ønsker at vi skal virkelig skalere opp her da. Et multiservice-selskap tenker jeg veldig hensiktsmessig at vi har, særlig med tanke på at vi går for denne Airbnb-planen vår, og ha et selskap som kan serve og betjene behovene til disse bygga som vi kjøper her. Vi trenger jo vaskehjelp, vi trenger vaskesentraler, så vi kan håndtere alt sengetøyet. Vi kommer til å trenge håndverkere som kan reparere boligen underveis, og så videre. Dette her kall det første utkast til hva vi kan gjøre, men i utgangspunktet så vi jo ikke begrenset i noe særlig grad annet enn kapital og menneskekraft. Jo mer penger vi får hentet inn, desto flere ting kan vi starte, og det vi nå må bestemme oss for hvordan vi løser dette her på riktig måte. Det mange spørsmål. Hvilket selskap det folk skal være ansatt i? Vi konsesjonspliktige på noen måte? Hvilke selskaper skal vi starte først i tilfelle vi ikke har nok kapital til å starte alle? Hvordan skal vi strukturere det med tanke på opsjonsavtaler, emisjoner? Hvordan skal vi løse det med styre? Hvem det som skal bestemme over disse forskjellige selskapene? I utgangspunktet så tenker jeg alle selskapene skal kunne operere individuelt, som om de sin egen lille øy, men at de eid av investeringsselskapet og skal skalere med selskapet. Da. Og nøyaktig hvordan vi løser dette her, det jeg ikke helt sikker på. Det vil jo bli et aksjeselskap som styrt av generalforsamlingen, og så må vi få til en løsning som gjør at vi kan beskytte vedtektene til selskapet, sånn at når vi først har startet, at ikke vi
at ikke vi mister veien vår underveis, ved at kanskje en stor aktør bestemmer seg for å endre på selskapet hvis vi har noen få som veldig, veldig store, sånn at vi beholder selskapets intensjon og integritet. Det synes jeg veldig viktig. Vi må jo ha et styre som skal bestemme her. Jeg kommer til å nominere en del mennesker. Jeg har startet ringerunden med å finne hvilke mennesker det kan være. Og jeg har begynt å få noen svar, men det for tidlig å snakke om hvem de menneskene er. Men det til syvende generalforsamlingen som kommer til å bestemme hvem de skal være. Men jeg tenker det hensiktsmessig at vi i hvert fall får inn et styre fra start som kompetent nok. Som nevnt, Formueforum har jo mange gode medlemmer, og vi kjenner også investorer eksternt. Og en samling av disse her tenker jeg hensiktsmessig for å lage et veldig godt morselskap her da. Jeg har også funnet et lokale som hensiktsmessig i samme bygg som vi sitter i dag, og har startet prosessen av å finne ut om det mulig at vi får flyttet inn der. Det et selskap som, eller altså eierne i bygget i prosessen av å renovere en etasje her, og hvis vi kan få ordnet dette her sånn som jeg håper på, så vil det være mulig at vi flytter inn der da. Men det også for tidlig å snakke om nøyaktig hvor vi skal flytte inn hen, men jeg tenker i hvert fall på det lokale som hensiktsmessig. Så her har dere da utgangspunktet vårt. Dette her det vi ønsker å få til. Planen jo da at dette selskapet her skal være for profit, og nøyaktig hvordan vi løser det, om dette her skal være et utbytteorientert selskap, og om vi skal ha full fokus på vekst, og sånt. Det vet jeg ikke helt enda, det må vi bli enige om, og dette skal vi snakke om inne på Formueforum, og jeg håper jo også at konsulentselskapene kan hjelpe oss med å kartlegge, kall det best way forward da, på det. Men i utgangspunktet, dette her det jeg har tenkt. Det ikke sikkert at vi får til alt. Vi ønsker å få dette her til, og det kan hende vi skal legge på flere bobler og finne flere selskaper. Vi jo egentlig bare begrenset av talentene vi har tilgang på. Så ja, jeg regner med det mange spørsmål og mange svar. Hvis dere interessert i å bli med på dette her, og dere ikke har meldt inn i Formueforum enda, så dere velkomne til det. Jeg regner som sagt med oppstart tidlig 2024. Vi kommer til å ha en løpende dialog inne på Formueforum-forumet. Der det en egen seksjon som dekker dette tema da. Så hvis dere interessert i å bli med på dialogen videre, komme med innspill, har dere forslag, har dere spørsmål, så tar vi det der inne. Ok? Håper dette her kan illustrere en del av hva vi tenker. Og forhåpentligvis så kan dette her bli veldig lukrativt. Vi har jo noen selskaper som kan generere kapital underveis. Airbnb-selskapet har jo mulighet til å dra inn bra med kontantstrøm fra start. Det har også markedsføringsselskapet, konsulentselskapet og mediehuset kan jo plutselig komme med en ganske sånn cashbombe hvis vi får solgt denne dokumentarserien sånn som tenkt. Regnskapsselskapet har jo løpende kontantstrøm. Event management kommer kanskje til å ha gode inntekter. Jeg vet ikke, men det blir kanskje mer en kostnadspost, fordi vi skal jo serve alt det andre vi skal gjøre. Multiservice blir jo også muligens en kontantmaskin. Og så har vi da dette tech-selskapet som vi skal diskutere inne på Formueforum. Hvis vi får det operativt sånn som jeg tenker, så kan dette selskapet her være verdt potensielt flere hundre millioner. Men det kan hende at det ikke blir noen ting i det hele tatt heller, så det ikke sikkert vi skal gidde å ta i det en gang. Det må vi vurdere, altså det jo i utgangspunktet generalforsamlingen som skal vurdere hva vi går for da. Ok, da har jeg snakket nok. Jeg gjør sånn, og så regner jeg med at det flere spørsmål. Dere har fått en liten innføring i hvordan jeg tenker. Håper dette her virker spennende. Planlagt oppstart Q1 neste år. Man må være medlem av Formueforum for å få innpass her. Du må være 18 år for øvrig. Ja,
Jeg tenker vi kutter videoen der. Det vel nok til å i hvert fall starte samtalen. Ok? All right.